11, 12. Go. Det er kommet til gjennom den avtalen vi har med Mapei. Vi har jo vært der i Italia et par ganger nå. Og sånn sett så har vi, eller der så har vi møtt, vært på Mapei Sport, på laboratoriedommet i Milano. Vi har møtt Ermanno, doktor Ermanno Rampenini, som står bak meg her nå. Og vi har fått en veldig fin link, og har da klart å bli en del av test, eller de lagene som, som Mapei Sport tester. Så jeg veldig stolt av det her, synes jeg ordentlig stas. For oss så har Mapei åpnet døra til Mapei Sport, og vi har opprettet linken med Ermanno, og sånn sett så har det her kommet i stand. Fortell litt hva de gjør her i dag. I dag så er det jo, det er utført 6 tester, og det er de samme tester som Juventus har, Roma har, Sassuolo har, og Nantes har, og Marseille har. Det er de 5 lagene vi utfører de testene på. Nå Kongsvinger. Så da er det jo veldig interessant for oss å se hvordan vi ligger an i forhold til de lagene jeg nå nevner. Og det kommer til å få vite i morgen, da testet vi arbeidet. Og så når vi får resultatet, så er jo det vi må klare å gjøre noe ut av det. Trener vi riktig. Med riktig intensitet, det er de vurderingene vi må gjøre. Og så får vi hjelp av Ermanno til å bearbeide resultatene. Og så har vi en retest igjen i juni, og den vil jo da vise hvordan vi har trent i den perioden mellom april og juni. Og så skal vi gjøre det her over flere år, og målet da er jo å håpe er at vi klarer å styre vår intensitet og treningsmengde, som gjør at vi får maksimalt ut av oss selv. Men det er proff det her. Ja, det vil jeg si. Det her er verdensklassenivå, så det vil jeg si er proft. Kan du fortelle litt mer grunnen til det? Hvorfor ønsker vi å samarbeide med Mapei Sport? Vi, som liten klubb, så leter vi alltid etter konkurransefortrinn. Vi mener at det her kan gi oss et konkurransefortrinn. Det her er noe ingen andre lag i Norge holder på med. Og sånn sett så klarer å få til det her, klarer å få de beste folka i verden til å teste oss, og så hjelpe oss med å sy opp et opplegg som vi kan trene som de beste i verden. Det tror jeg at over tid så vil det gi resultater.